Med verket Funn ønsker komponist Frode Fjellheim å sette fokus på at samenes kultur også er en del av Sør-Norge. I kveld ble verket framført for andre gang, nå på Riksscenen i Oslo. Det samiske musikalske uttrykket står i fokus. Men hva skjer når joiken møter tradisjonsmusikk fra Valdres? I verket Funn har komponisten latt seg inspirere av en arkeologisk utgraving ved Rensend i Valdres. Der ble det funnet spor etter jernalderen og steinalderen, men vel så viktig av en samisk boplass. Og dermed så kunne man si at det har bodd folk i det området fra både den norske og samiske kulturen. Så da fikk jeg jo idé om å lage et verk der jeg blandet samisk tradisjon, som kanskje har eksistert i dette området for lenge siden, med fele- og slåttetradisjon fra Valdres, og prøve å lage noe nytt og få til et sånt møte mellom de musikalske verdenene. Og komponisten ønsker å gi publikum mer enn en musikalsk opplevelse. Det er også morsomt kanskje å sette søkelyset på det at samisk kultur også er en del av Sør-Norge, og har kanskje vært sånn i veldig lenge. Og man finner nå stadig spor etter samisk kultur i Sør-Norge. Så det har vært et slags kulturelt mangfold som har eksistert kanskje veldig lenge.